Vi skal se på hvordan du setter inn topptekst og eller bunntekst og sidetall i et Word-dokument. Aller først gå på Sett inn. Hvis du ser her borte så har vi valget mellom topptekst, bunntekst og sidetall. Og hvis vi trykker på det så får du opp en forhåndsvisning. Hvis vi blar oss nedover her så ser du at du har mange forskjellige muligheter. Jeg velger meg en av disse og da heter den opprinnelige Word-oppgave se her. Jeg går inn og redigerer den titelen og skriver at det jeg vil ha som titel. Det er veldig viktig at når du inne i toppteksten som er markert over denne stiplede linja, så er det viktig at du må klikke et annet sted eller i selve hoveddokumentet for å komme unna toppteksten. Jeg opplevde mange ganger at studenter fortsetter å skrive i toppteksten, og det blir veldig problematisk. Jeg kunne selvfølgelig gjort akkurat det samme med en bunntekst. Det skal jeg ikke gjøre i dette tilfellet, for jeg skal nå velge å sette sidetall på den nederste siden. Det går an å kombinere det med bunntekst, men det er noe å faktisk tenke på når du setter inn. Så går jeg opp på her, jeg valger sidetall, jeg trykker på pil nedover, og så velger jeg nederst på siden, og da kan jeg velge hvilken type sidetall jeg måtte ønske ut fra de valgene som kommer nedover her. Jeg velger et helt vanlig sidetall i midten og trykker på den. Nummereringen skjer automatisk, og også her må jeg klikke meg inn med en dobbeltklikk inn i vanlig dokumentet for å komme inn i vanlig redigeringsmodus. Merk at sidetallet er litt grått, og det er også og toppteksten, det er fordi at det skal markere at det er topptekst og bunntekst, og har ikke noe med hvordan det ser ut hvis du skulle printe ut dette.